tror mange tenker at jeg er en liten sunnhetsfreak som skjeier ut med ting som egentlig ikke er utskeielsesmateriale. Litt sånn typisk spaltlumpe med sukkerin og kanel. Men det er ikke tilfellet. Jeg er en kjempegodte gris. Og det er ikke sånn, jeg spiser en liten remse med sjokolade på lørdagene. Jeg spiser til jeg blir så kvalm at jeg må legge meg ned på litt. Hver helg. Fredag, lørdag og søndag. Og nå er jeg i vanlig fredagsmodus. Jeg er dritdårlig. Føler for å kaste opp. Har mageknip. Derfor har jeg tenkt at inntil jeg lærer meg at når kroppen min desperat prøver å si at den ikke vil ha mer E-stoff og sukker, nå holder det. Du har spist et halvt kilo godteri allerede. Spar resten til i morgen. Inntil da, når det er en logisk tanke for meg, så må jeg på avvenning. Så fra og med i morgen frem til 1. mai, så er jeg på avvenning. Og det er du også, Morten. Oh, yeah. Kanskje han sitter og spiser godteri, og så skal jeg spise fruktfat. Og det verste er at i morgen kommer dette til å være så sykt fjernt, for da har jeg glemt hvor dårlig jeg er. Det er liksom som å føde. Det er så sykt grusomt når det står på. Og så bare glemmer du det, og så blir du gravid igjen. Og sånn er det med fredagskosen og lørdagskosen også. Du husker bare det gode. Du husker bare de gode smakene, sukkeret. Men du husker ikke hvor dårlig du blir etterpå. Så jeg ser frem til å spise oppskjærte eple og en frisk smoothie i morgen. Hva du sier til deg, Sunnli? Det blir bra.